Hei alle sammen, her er enda en oppgave på B1-B2-nivå, skrevet av studenten som heter Al-Hafni. Jeg har fått lov til å bruke denne oppgaven og vise dere. Så jeg skal gå gjennom oppgaven, jeg skal kommentere den og kommentere hva som er bra og hva som kan bli bedre. Og så gir jeg vurdering på slutten av teksten, ok? Da jeg tenker at jeg vet nivået. Så, oppgaven er som følger dere. Det er flere voksne og barn som er overvektige i dag. Da må man jo vite hva overvektig er. Det betyr at man er veldig tjukk, ikke sant? Man har for mange kilo. Samtidig er det dyrt å spise sunt. Hva mener du staten kan gjøre med saken? Hvem har ansvar for folks helse? Skriv dine tanker om dette og drøft løsninger på problemet. Her var det jo egentlig mange spørsmål i ett spørsmål. Så da må vi sortere litt, og så må vi sørge for at vi svarer på alle disse spørsmålene i løpet av oppgaven. Hva mener du staten kan gjøre med saken? Så da må du fortelle hva du mener at den norske staten skal gjøre med dette her. Og så, hvem har ansvar for folks helse? Er det oss selv, eller er det staten? Er det, ja, hvem er det? Skriv dine tanker om dette. Da er det hva du tenker om saken, og drøft løsninger på problemet. Og drøfte betyr å vurdere, tenke på løsninger. Ok? Da er det jo sånn at man bør alltid begynne med en innledning. Skal vi se om studenten har gjort det. Livet vårt har uten tvil blitt enklere enn for 50 år siden. Her har jeg korrigert litt, fordi at studenten skrev «Livet vårt har ikke noe tvil om blitt enklere». Det er ikke så godt språk. Og så har jeg gjort dette her, at vi må ha da komma og for å fortsette. Og samfunnet har forandret seg veldig mye siden da. Folk som befinner seg i slike samfunn har også blitt påvirket av forandringene som har skjedd. Har skjedd, ikke sant? Og skje, det er et verb i gruppe 4, og det vil da få EDD, eller DD, på slutten av når vi bøyer i perfektum form. Hvis du vil lære mer om verbgrupper, da kan du bare søke på YouTube her og skrive karense, verbgrupper, så kommer det opp en video om det. Så når jeg sier at verbet skje er i gruppe 4, da for dere som har sett videoen, så vet dere hva jeg mener med det. Ok, jeg fortsetter. Man kan ikke si at alle forandringene er gode, for dessverre finnes det en god del som ikke er det. Så her har jeg rettet til er, fordi studenten snakker om forandringene som har skjedd, men som da konsekvensen av de nå da. En av disse forandringene er fedme. I stedet for å bare si en av disse er fedme, så spesifiserer jeg igjen med å si en av disse forandringene. Okay? Dette problemet øker uheldigvis stadig med tiden. Så her har studenten brukt noen ord som ikke er så vanlige. Og det er fint hvis man har et vokabulær som er litt rikt, ikke bare bruke de samme ordene. Det er flere grunner til dette. Jeg har rettet her med ER, for det er flere grunner. Først og fremst er usunn mat hovedsakelig grunnen til fedme. Her må vi ha bestemt form, for vi snakker om en bestemt grunn. Fedme er da når man er veldig overvektig, veldig stor. Folk bryr seg ikke om å vite hva sunn mat er, har jeg rettet inn her, eller om å spise sunn mat. Vi bryr oss om noe eller om noen. Noen tenker at det tar lang tid å lage slik mat, og derfor foretrekker de å kjøpe eller lage usunn mat. Så her kan vi ikke bruke ikke, at det ikke tar lang tid, for noen tenker jo da at det tar lang tid. Men dette gjelder ikke for barn, fordi det å lage mat er foreldrenes ansvar. Og dette er jo da studentens mening, ikke sant? Noen kan jo si at barna skal være med å lage middag, for eksempel, men det kommer an på familien. En annen årsak til, det er årsak til noe, dere.
En annen årsak til at folk beveger seg mye mindre enn før, er at vi bruker transportmidler veldig ofte til tross for at vi av og til kan gå fra eller til. Det vanlige på norsk å si til eller fra, men det jo ikke feil da. Men vi sier nok gå til eller fra jobb og skole. Sosiale, ikke midler, men medier har også ført til mangel på bevegelse. Så jeg sier da denne studenten at vi tar buss og trikk og T-bane og sånn. Og sosiale medier har også gjort at vi er mindre i bevegelse. Det er jo sant. Vi kan se dette spesielt hos barn når de kommer fra skolen og bruker mye tid på datamaskin, telefon og tab i stedet for å leke ute med jevnaldrende. Her bruker studenten ubestemt form fordi han snakker generelt. Bruker ikke da datamaskinen, telefonen, fordi dette er bare generell informasjon, ikke sant? I tillegg til grunnene som ble nevnt ovenfor er det som er over hodet vårt, overfor er det som er foran oss. Jeg sitter overfor deg, for eksempel, på restauranten, men du bor ovenfor meg, da bor du over meg. Og psykiske problemer, ikke psykologiske problemer, det er psykiske problemer. Mange tar litt feil når de skal lese dette ordet også. De sier psykiske, det er feil. Det er bare S, det er en stum P. Psykiske problemer er en viktig årsak til dette. Her for eksempel kan man si at ekteskapsproblemer ofte kan føre til at barna blir overvektige. Det er jo eksempel på et psykisk problem da, at foreldrene skiller seg for eksempel eller noe sånt. Jeg synes at staten har et stort ansvar for å løse dette. Vi har ansvar for noe. Det er sånn at liksom, de ordene er sammen. Du har ansvar for å lære deg norsk for eksempel. Staten kan for eksempel gjennomføre noen regler slik at sunn mat blir billigere og lettere å finne. Dette er jo da en forslag til hva staten kan gjøre. Og det var jo noe som man måtte gjøre i den oppgaven. Komme med forslag til hva staten kan gjøre. Statens medier som TV, radio og avis kan også brukes til å vise og hjelpe folk med informasjon om hva sunn mat er og hva konsekvensene er når man ofte spiser usunn mat. Ja, dette er en lang og fin setning. For å komme opp på høyere nivå, da må man kunne klare å ha litt lengre setninger, gjerne med komma, med konjunksjoner og så videre, slik at setningen er litt mer avansert. Og bruk av passiv form her brukes. Det er også fint hvis man kan inkludere passiv form. Skole kan bidra med mye og arrangere noen aktiviteter eller foredrag for elever og snakke om sunn mat på en enkel måte. Det er også forslag til løsninger da. Folk har også et betydelig ansvar. Betydelig, vet du hva det betyr? Betydelig, det er, vi kan si, det er klart, eller det er noe som er helt innlysende. Kanskje det er et ord du ikke kjenner heller. Noe som er, det sier seg selv. Folk har et betydelig ansvar. Så her sier denne studenten at staten har et stort ansvar, men at folk også har et ansvar. Det lønner seg faktisk å bevege seg mye mer og delta i noen aktiviteter. Foreldrene har enda mer ansvar for sine barn, og de må hjelpe dem til å være mer aktive og spise sunn mat. Så er det både da staten, det er folk selv og foreldrene når de har barn. Til slutt kan man konkludere med, kan også si til slutt vil jeg konkludere med, men begge er ok, at alle, både staten, skole, media og folk, har et stort ansvar for å løse dette problemet, og det er viktig at alle samarbeider for å få de beste resultatene. Vi sier ikke samarbeide sammen, fordi samarbeidet har jo da allerede sammen. Inn i det verbet, ikke sant? Så da trenger vi ikke si samarbeide sammen. Og så her har studenten bare sagt beste resultater, men jeg vil bruke dobbelt bestemthet, fordi det er bestemte resultater vi snakker om her.
Da vil jeg bare dobbeltsjekke om studenten har svart på oppgaven. For det gjør jo de som korrigerer deres oppgaver. De går tilbake og ser, ok, nå har jeg lest, men jeg vil sjekke om alle spørsmål har blitt besvart. Hva mener du staten kan gjøre med saken? Ja, studenten har svart på det. Hvem har ansvar for folks helse? Studenten har fortalt om det. Skriv dine tanker, det har studenten gjort, og drøft løsninger på problemet. Og løsninger er både at staten skal gjøre en del ting, og at folk selv må bevege seg, og at foreldrene må hjelpe barna sine. Så ja, jeg synes at studenten har gjort en god jobb her. Jeg vil gi vurdering. B2, skal vi se, A eller B? Jeg tror jeg sier B2B på denne her. Vi har jo B2A, BC. Så det er B2B, tenker jeg. En sterk tekst, fin tekst. Ryddig og grei å lese, og så videre. Så nå har dere sett enda et eksempel på en tekst som er, ifølge meg, B2-nivå. Takk for at du så på denne videoen.